Det er vann. Ja, la oss gå videre. Her har vi vår land. Og her har vi da forandret den første her, som dere ser, til geopolitisk plassering. Jeg bruker det ordet geopolitikk uten egentlig å tenke på at kanskje ikke alle forstår hva det betyr. Men geo er jo da forkortet for geografi, og politikk er politikk. Så det har noe med hvor du ligger rent geografisk, men også i hvilken kontekst, kan vi si. Det var et spørsmål i går om det å ligge ved siden av et stort land verre enn å ligge ved siden av et lite land, og det er det jo ofte hvis det store landet er en aggressor, eller en som da er litt aggressiv og tar land. Russland, Ukraina er et veldig relevant eksempel da. Så geopolitisk plassering betyr rent geografisk hvor du ligger, men har det også da en eller annen form for sammenheng med hvor du ligger i forhold til stormakter, i forhold til handelsnettverk, i forhold til om du er en sjøvent nasjon eller landvent nasjon, om du ligger midt i bybeltet eller ute i periferien og så videre. Så det er mange sånne funksjonelle ting som betyr noe, og ikke bare den rent geografiske. Og her er det da det begrepsparet som jeg nevnte i går, sentrum, periferi, som er det sentrale. Ligger du i sentrum av Europa, eller ligger du i periferien? Det har noe å si for det politiske, den politiske geografiske plasseringen, i den forstand at du da, hvis du er i sentrum, er en del av århundrelange handelsruter, universitetsnettverk, Mozarts turné, rute, og så videre, og så videre. Ligger du i periferien, så er du avsides på sett og vis. Men det trenger ikke bety at du dermed sagt ikke er utviklet eller får ting til. Det kan være en fordel å ligge i periferien også. Fordi du kan få en roligere og mer stabil stats- og nasjonsbygging, for du har færre konkurrenter. Hvis du ligger for eksempel nærmt den katolske kirkes maktsentrum og bynettverket av handelsruter og så videre, så kan det være vanskelig å få dannet en politisk enhet enn om du ligger i periferien. Det kan også være større kamp om ressurser hvis du ligger et sted hvor det er mange mennesker og mange stater og mange firmaer som kjemper om de samme ressursene, eller om du ligger langt vekk og kan utnytte ressurser på gode måter, så da med moderne handelsteknologi, skip, fly og så videre, selger disse varer og tjenester. Det er en sånn debatt vi har i Norge også, da, at det er viktig å bygge ut god infrastruktur, fordi at da får du varene til markedene. Altså, det er jo ikke noe vits å fiske opp fisk her hvis ikke vi får solgt den et eller annet sted. Du kan jo bare spise et visst antall kilos fisk. Overskuddet må du da på et eller annet vis produsere for eksport, og da må eksporten kunne være mulig gjennom god infrastruktur. Så dette er da det vi kaller geopolitisk plassering. Da. Ofte så brukes begrepet i forsvars- eller militær sammenheng. Det handler om krig og fred og sånn. Og det er fordi at tradisjonelt, som jeg var inne på i går, så har jo statsbygging handlet om militærmakt. Men som vi ser da når det gjelder forholdet til Russland nå, så er det ingen som har lyst til å gå til krig. Det er ingen som har lyst kanskje til å forsvare Ukraina. Men vi gjør det da med økonomiske midler, med å fryse bankkontoer og kanskje boykotte varer og tjenester fra Russland og så videre. Verre er det hvis det Russland da begynner å kikke på Baltikum, fordi hvis du da ypper det mot NATO-medlemmer, så har NATO en paragraf 5 som tilsier at det skal NATO griper inn og forsvarer det landet som blir angrepet. Hvis de blir med i NATO? Ja. Det er jo det som da mange sier at Putin frykter eller er veldig sterk motstander av. Ja da, du kan si, altså det er både et forsvarspolitisk og et politisk spørsmål. Det er ikke noe tvil om at NATO nok er blitt mer politikk enn forsvar, og de to sammen handler da om en eller annen form for forsvarspolitikk. Putins
tankegang er at ikke han ønsker NATO for tett innpå seg, men ønsker å ha en buffer, akkurat som Stalin ønsket å ha en buffer mot Vesten etter 2. verdenskrig, når jernteppet falt ned over Europa, som Churchill sa. Og der er jo da dette her med forskjellige tankegang da. Og jeg merker det veldig når vi studerer EU da, fordi at veldig mange av de som studerer EU, de kommer fra internasjonal politikk. Og de har en helt annen logikk enn meg som kommer fra komparativ politikk, og gjerne offentlig politikk og velferdspolitikk. Vi ser på EU som to helt forskjellige ting, egentlig. Det som da er, blir mer og mer opptatt av, og det står også en veldig interessant artikkel av Nils Morten Udgaard i Aftenposten i dag, om Ukraina og Putin og alt dette. Jeg blir mer og mer opptatt av at det er problematisk for EU, som da er i prinsippet bygd for å sikre fred, og inngå i en eller annen form for geopolitisk tankegang. Jeg tror rett og slett europeerne har fjernet seg litt fra den geopolitiske tankegangen som Putin fremdeles er fast i. Nå blir jeg jo ofte kalt for idealister, og ikke bare idealist, men nesten til grensen å være naiv. Så det er mulig jeg er naiv, at jeg kommer fra en feil tradisjon, at jeg ikke skjønner at det er en sånn fryktlogikk som styrer verden. Det kan godt være. Men jeg tror jo da, det føler at, og jeg har studert EU så mange år, at de europeiske landene har på sett og vis kriget fra seg. Mens da dette er fremdeles en logikk som styrer veldig mye av verden. Mange andre lande. Altså det er Leonard Cohen, denne vise sangeren, skal kalle han har jo sagt det at I'm not looking forward to what comes after the United States. Altså USA kan godt være en ond kraft i verden, men det som da eventuelt skulle komme etter USA er antageligvis enda ondere. For USA er tross alt bygd på en idé om demokrati og menneskerettigheter. Noen vil jo sikkert være helt uenige i det da, men Så det er noe med at verden er jo ikke gitt en gang for alle, men det virker veldig, altså for meg da, med min naive logikk, så vil NATO-medlemskap for Ukraina ikke bety at ikke vi kan være venner med Russland. Men jeg tror ikke det er den logikken som styrer Putin. En ambassadør sa det til meg at Putin er ingen demokrat, men ingen demokrat vil noen gang komme til makten i Russland. Det er veldig trist å høre sånne, men det er kanskje sant. Men det er helt forskjellige måter å tenke på. Og den geopolitiske tanken er jo at du skal ha kontroll over territoriet, du skal ha bufferstater mellom deg og hovedfienden. Mens da EU er jo ikke basert på tanken om fiende, men tanken om vennskap. Så det er jo to egentlig, vi kan se det så når vi kommer til politiske partier også, det er jo to måter å tenke på. Det er konflikttenkning og det er konsensustenkning. Hva er det som styrer verden videre? Nei, og Financial Times hadde en artikkel i forrige uke, en sånn helsidesartikkel om hvordan Putin ønsker å endre skolebøker for å gjøre det enda viktigere at den russiske nasjonen er under angrep og slett og vis. Litt mer subtilt formulert da, men tanken var den samme. Men det er jo den fiendelogikken som, og det er jo det Thomas Hobbes, filosofen, skriver om på 1600-tallet, altså fiendelogikken. Men han sier jo da at det anarkiske systemet av stater vil jo fungere slik at hvis alle er redde for hverandre, så vil ingen gå til krig. Så det er en form for trygghet i å ha fiender også. Jeg tror jo på det motsatte. Så jeg tror jo samarbeid og konsensus og vennskapelig tanke, altså Kant, filosofi om at stater er ikke fiender, men de er venner. Så har vi også kontroll med media. Ja. Ja, og det er jo da vi er tilbake til det med exit voice loyalty, altså hvordan skape lojalitet gjennom å hindre informasjon eller gjennom å åpne for informasjon. Jeg synes at Italia har litt med media, kontroll over media. Ja.
Men det er jo altså, der er jo veldig sånn, jeg tror ikke en kan ha litt demokrati, altså enten så slipper en det løst, eller så gjør en det ikke. Og det er jo noe med det, vi var vel så vidt inne på det i går, hvis du... For det problemet er jo da at hvis du da egentlig har en tanke om at alt skal være fritt, men så ser du, nei, dette er litt sånn skummelt, så trekker du inn noe, da har du tapt. Så det der tror jeg bare en må ta et valg. Men så overlever jo stater da, uten å ha åpenhet og frihet og så videre. Så det... Så, ja. Sentrum, periferi. Disse er i sentrum. Det er sånn midt i mellom stat. Det er definitivt periferien. Og tidlig og stabil. Sen og ustabil, men så har du da de vindcase, hvis du altså den sa. Schweiz har jo da tidlig og stabil statsbygging, ligger midt i hjertet av bybeltet. Men det er jo som vi lærte i tysk timene på skolen, det er ingen regel uten unntak. Så her er Schweiz sånn sett et unntak som vi var inne på i går også. Så er det dette med kulturell standardisering. Altså Storbritannia har en ganske homogen kultur. Du kan si det er stor forskjell på skotter, og engelskmenn, men det er mindre forskjell på de enn det er på tysktalende og fransktalende sveitsere. Så det er alltid en sånn, alt er relativt, for å si det sånn. Tross alt så er skotter og briter og valisere mye likere enn det de forskjellige språk- og religionsgruppene er i Schweiz. Også Tyskland, hvor du har en protestantisk nord, et katolsk sør, er ganske annerledes. Altså protestanter og katoliker er veldig forskjellige. Og sånn som jeg er veldig glad i mat da, veldig glad i å lage mat og fisk og alt sånt. Og mange sier at protestanter spiser for å leve, mens katolikker lever for å spise. Og det er jo litt sånn, jeg håper at det er litt i de siste kategoriene. Hallo. Storbritannia er veldig kulturelt homogen. Frankrike er rimelig homogent. Men det er en veldig sterk motstand mot Paris. Det kan du også si at det er i Storbritannia mot London, men motstand mot Paris er mye sterkere i Frankrike enn motstand mot London er i Storbritannia. Og det har mange, det er mange grunner til det da. Men den franske statskulturen er veldig, den er veldig arrogant. Jeg tenkte på dette, jeg hadde forelest i går, at når jeg sier solkongen, Ludvig den 14. Så er det ikke sikkert dere er helt med på hva jeg snakker om, men franske politikere er jo hyperarrogante, og de fleste de kommer jo fra de samme skolene. De gjør det jo for så vidt i England også, da. De kommer fra Oxford eller Cambridge, eller Oxbridge, som man kaller det. Og akkurat for øyeblikk så er det jo en veldig sterk kritikk av herr Farage, som leder det brittiske uavhengighetspartiet, har jo kritisert David Cameron for å være en sånn Eton gutt og Oxford utdannet og så videre, og sier at de konservative og liberale, det er bare en sånn Oxbridge gutter som ikke er i kontakt med folket. I Frankrike er det 10 ganger verre. Altså, franske politikere kommer jo stort sett fra den samme administrative utdannelsen på denne såkalte ENA-utdannelsen. Mens da av og til er det noen unntak, som Nicolas Sarkozy, som var start president tidligere, ikke gjorde det, så er det stort sett en politisk klasse da. Og mange sier at den franske revolusjonen i 1789, som skulle velte opp ned på hele franske samfunn, ta bort de adelige privilegier og så videre, det førte bare til en ny statlig adel av politikere og byråkrater som da lever helt i sin egen verden. Så selv om Storbritannia er kjent for å være et veldig klassedelt samfunn, så er Frankrike kanskje mulig enda verre. Jo. Ja, det gjør det, og du kan si at fransk var jo det tidligere diplomatspråket, jeg får så vidt fremdeles det da, men engelsk tar gradvis over. Men franskmenn er veldig opptatt av nasjonal kultur, ja. Og der er da krav om, sånn, vi har jo så vidt det i Norge også, men nynorsken skal ha, men der er da veldig sterke krav til bruk av fransk i franske medier, og i fransk kulturliv og så videre. Men til og med, jeg vet ikke om det er noen som er veldig interessert i fotball, da, men Michel Platini, som er sånn, han var vel stor på 1980-tallet på det franske landslaget, han er jo sånn fotballbyråkrat, og han har jo da også fått inn
i UEFA at du skal ha regler om et visst antall nasjonale spillere. Og det er jo sånn fransk, typisk fransk idé da. Fordi det var jo en såkalt Bosman-dommen, en viktig dom i EU da, for EUs indre marked skal jo sikre fri bevegelse av arbeidskraft i alle EU-EØS-landene. Og så var det da noen som heter, ja, men dette gjelder ikke fotballspillere da. Men da var det en nederlandsk fotballspiller som heter Bosman, som da gikk til sak, eller laget hans gikk til sak, om en fri overgang til en annen klubb. Og så ble det et prinsipp da, en veldig viktig dom i EUs... og den vil jo da Michel Platini, som er fransk, den vil han reversere da, for han mener det gjør at ikke du lenger får nasjonal identitet knyttet til lokal lag. Det var vel Chelsea som var det første laget i sin tid som hadde ingen engelske spillere. Hva sa du nå? Det er derfra uttrykket Bosman-spiller kommer fra. Ja, det er helt riktig. Og det er da spillere som kan gå fritt uten at det skal være noen kvote. Så til og med der, til og med i fotballen da, så har franskmenn en sånn idé, det vil da ført frem av Michel Platini, om at du bør ha regler for nasjonal tilhørighet og statsborgerskap og så videre. Det har tatt veldig lang tid hvis alle land skulle kreve det da. Ja, og da, det bryter med hele prinsippet, det funksjonelle prinsippet om et fritt arbeidsmarked. Men vi har det vel, altså jeg er også veldig interessert i musikk da. Vi har det jo i for eksempel Kristiansand Symfoniorkester, så er det veldig mange østeuropeiske strykere særlig. Og noen mener det er feil. Og da sier jeg at ja, men det er jo spørsmål om du kan spille Bach eller ikke spille Bach. Om du da kommer fra Litauen eller fra Lillesand, det er egentlig et fett i pannekaget. For jeg vil bare gå og høre en god konsert. Men mange mener jo... Ja, det er jo min da filosofi. Mens mange mener at det skal være kvoter for nasjonale... Så det er jo to egentlig logikker som står mot hverandre. Men hele ideen til indre marked er jo at det ikke skal være noen nasjonale grenser. Det er den beste fotballspilleren eller den beste filonisten som skal ha jobben. Men der er Frankrike veldig sta, kan du si. Nå er jo fransk offisielt språk i EU, og tysk er også det, og engelsk. Men i EU er det også sånn at alle kan snakke på sitt språk. Så det er 23 offisielle språk. Og du kan... adressere enhver forsamling, et hvert møte i ditt eget språk. Men forhandlinger går da på disse tre språkene stort sett. Så mange vil si at franskmennene tviholder på en storhet som ikke de lenger har. Men Frankrike var jo den mektigste staten i Europa på 1600- og 1700-tallet, fordi det var et stort land, altså rent demografisk, så var Frankrike stort og derved rikt. Men etter hvert som da andre ting enn var størrelsen på et land spilte inn, for eksempel teknologi, så ble jo Storbritannia de mektigste landene på 1800-tallet, og USA da 1900-tallet. Og det er jo fordi at USA og Storbritannia er mye mer innovative og teknologisk fremme enn det franskmenn her. Men på den andre siden, jeg må innrømme, jeg var innom Paris her på vei til et eller annet sted, så jeg var en kveld i Paris, det var regnfylt, og jeg gikk der ute alene og kikket på Louvre og alt det, og tenkte, fy søren, de har jo litt grunn til å være arrogante, for det er jo virkelig storslott. Altså det er jo, wow, tenker du bare når det kommer en, som en liten gutt fra Kristiansand. Så er det er storslott, og det... Så, men mange sier jo at de er helt utdatert. I en global verden så kan du ikke ha den holdningen til at fransk skal være det viktigste. Nei, det er jo akkurat det. Det er det som er... Nå kan du si at sånn er jo veldig... Altså, sånn er jo europæer generelt. Alle tror de har den beste velferden, den beste skolen og så videre. Men jeg er jo helt enig med det. Ja. Så det var det. Da er vi ferdig med grunnstrukturene da. Så la oss gå over til skillelinjer, partisystem og velgeradferd. Da hopper vi egentlig fra Rokkans stats- og nasjonsbyggingsmodell. Nå ble det veldig langt da, skal vi se. Med fire faser. Så hopper vi derfra inn til tredje fase, med da demokratisering. Og så ser vi på hvordan da fire kritiske hendelser
i europeisk historie er med å skape utfordringer for demokratiseringen av disse nasjonalstatene. Er det de samme fire kritikerne som har i går? Det er korrekt. Det er fire, altså, det er jo litt sånn, jeg strever ikke bare med å forklare og forelese om det, men egentlig også å forstå det. Hvordan kan måten jeg stemmer på i dag, om jeg stemmer Arbeiderpartiet eller Høyre, hvordan kan det være avhengig av en revolusjon som er 200 år tilbake i tid? Eller hva det måtte være. Altså, hvordan kan hendelser i historien så langt tilbake, industriell revolusjon, russisk revolusjon, fransk revolusjon, reformasjonen, det er jo 500 år tilbake i tid, hvordan kan det være med på å bestemme hvordan jeg som velger forholde meg til politiske partier i dag? For det er jo egentlig Rokkan sier. Han forklarer dagens velgeradferd blant unge og gamle, gul og blå, med historiske hendelser i århundre langt tilbake i europeisk tankesett og utvikling. Velgeradferd i forskjellige partisystemer, som igjen da er avhengig av skillelinjer som er skapt av store, viktige hendelser i historien, det er veldig suspekt, for å si det sånn. Men det kan jo være det er noe i det. Så det poenget han har, det er at det er noen hendelser, det skjer noe i europeisk historie. Så vi må ikke glemme at det er et fag som heter idehistorie, eller det vi kaller åndsliv. Altså, det er jo et åndsliv. Når vi snakker folkeopplysning innenfor helse og likadant, så er jo det del av et åndsliv. Så du snakket om profesjonsetikk, eller profesjonstenkning. Profesjoner har jo styr på tenner, leger har styr på organer, jurister har styr på lover og regler. Altså, profesjoner skaper jo en eller annen form for ånd, for idé og ideologi, som er med på å forme sivilisasjoner. Og det setter seg jo noen prinsipper i profesjonens tenkemåter, som da utfordres med jevne mellomrom, og som da får forskjellige utslag, som du sa der, i Storbritannia og i Norge. Og også politikk og politisk ideologi er jo en sånn profesjon på sett og vis. Og vi som velger er jo del av den profesjonen, hvis vi da går til valg og stemmer på politiske partier. Og da er spørsmålet, hva er det som har formet politikken? Jo, det er blant annet noen sånne viktige hendelser i historien. Og disse hendelsene i historien, de har skapt skillelinjer. Cleavages, som det heter på engelsk, altså et skille. Og du kan først se disse skillelinjene når du får politiske partier, når folk begynner å organisere seg. Når de organiserer seg på den Maidanplassen da, i Kiev, så er det jo fordi at de ønsker noe. De ønsker å gå mot vest. Det var jo et helt klart ønske om å forsvare denne avtalen som da Janukovitsj forkastet. Og da blir det et skille her, et skillelinje mellom de som vil integrere seg med vest, med EU og ha handelsavtaler, gjerne bli medlem i EU, NATO, og de som da vil gå mot øst. Og det har jo noe med språk, identitet, historie å gjøre. Men det er en klar skillelinje her mellom øst og vest. Og i det tilfellet også kanskje to helt forskjellige logikker. Og det er et sånt eksempel på en skillelinje. Og det Rokkan sier, det at moderne partisystemer, de er utviklet egentlig med basis i noen sånne skillelinjer som går langt tilbake i historien. Og han har også en teori som heter fastfrysningstesen. Jeg vet ikke om Beint har vært inne på den. Fastfrysningstesen. Rokkan døde jo i 79, da, men han skrev om dette på 60-tallet. Og da sa han at på 60-tallet så er det nesten ingen endring i partisystemene fra det som var på 1920-tallet. Hvis du ser på hvordan de politiske partiene i Europa utviklet seg på 20-tallet, så i stor grad er det akkurat samme i dag. Og faktisk er det jo sånn i Norge enda. Fremskrittspartiet kom jo til på 70-tallet. Mogens Glistrups parti i Danmark var som Anders Langes parti i Norge, og som da ble til Carl I. Hagens parti, eller det som er Fremskrittspartiet nå. Det er de eneste av de værende partier som egentlig kom til, pluss SV da, som kom til i forbindelse med NATO-motstand i 1963. Men det er jo da likevel på en sånn tradisjonell konfliktlinje. Så det er litt interessant også da.
Og det var jo egentlig det han sa, hvordan kan partisystemet være så fastfrosne hvis det er sånn at befolkningen bare hopper fra det ene til det andre, for det gjør de jo åpenbart ikke. Og det er noe med partilojalitet, og så spurte han, ja, men er folk lojale til et parti bare fordi mamma og pappa stemte, eller kanskje særlig pappa stemte på det partiet, eller er de lojale fordi det er noen grunnleggende skillelinjer i samfunnet? Noen har penger, og noen har de ikke. Noen er en del av sentrums maktapparat, noen er de ikke, og så videre. Og det er det vi skal se på da, hvordan disse skillelinjene ble utviklet i historien. Og da sier Rokkan, det er en sånn parallell prosess som går med stats- og nasjonsbyggingsprosessen, og det er da noen kritiske hendelser som veldig ofte da disse landene må forholde seg til når de skal bygge sine demokratiske systemer, og de forholder seg til dem på forskjellige måter. Hvis vi da går tilbake, jeg gikk tilbake til jeg tror den første utgaven av Heidar Berntsen, den boken jeg har på pensum, den kom i 1998. Og så så jeg på hvordan de fremstiller Leipzigs teorier da i denne, og så satte jeg dette opp i en sånn tabell da. Det de snakker om som utgangspunkt er jo pluralitet, altså er et samfunn som Norge for eksempel, er det homogent eller er det veldig heterogent. Og vi sier tradisjonelt sett er Norge et homogent land. Vi har en samisk minoritet i nord, vi har en konflikt rundt nynorsk, men vi har vært et protestantisk land siden 1500-tallet, og det er først i senere årene vi har hatt en stor grad av innvandring til Norge, men fremdeles er innvandringen såpass liten at vi regner Norge som et rimelig kulturelt homogent land. Jeg tror vi der må være litt mer forbeholden, for det er klart det har etter hvert utviklet seg en stor grad av heterogenitet i Norge kulturelt sett, og jeg har jo, som Bengt sa i går, vært spesielt opptatt av kvinneorganisasjoner og altså kampen for likestilling mellom kjønnene. Og det er ikke tvil om at en del av de nye kulturene vi kjenner nå fra Norge har en veldig annerledes forståelse av forhold mellom kvinner og menn enn det vi har kommet til i den norske offentlighet i moderne tid. Og som sagt, så er jo da tross alt fra Sørlandet, hvor vi har hatt et veldig konservativt idehistorisk klima. Og du ser da dette på vei tilbake da i andre religioner og kulturer. Så det blir nok en veldig stor utfordring at hvis vi skal kalle Norge et likestilt land, så må vi spørre, ja, skal det da gjelde alle kvinner, eller skal vi la religion og kultur komme foran og si at da er likestillingen underordnet religions, ikke friheten, men religionens kraft i å undertrykke da enkeltindivider. Og det kommer nok til å bli en mye større konflikt fremover enn det vi ser i dag, hvis vi skal forsvare den moderne velferdsstaten og likestillingen mellom kvinner og menn. Men det er nå en annen sak. Vi er et rimelig pluralt samfunn. Hvis vi ser på det historisk, men sammenlignet med andre, så er vi veldig homogene. Vi har et språk, og vi kan forstå hverandres språk, nynorsk og bokmål, og vi har en hovedreligion. Og vi er sånn etnisk sett rimelig homogene. Andre samfunn er mye mer plurale, og Schweiz er jo da det eksempelet vi skal bruke her, på et veldig pluralt samfunn, hvor du kan si etnisiteten er nok så lik. Hvis du sier det at etnisitet er med sånn kaukasisk og asiatisk og sånn, så er det et etnisk sett rimelig homogent samfunn, men identitetsmessig er det veldig forskjellig, for du har fire språk og to religioner. Og i tillegg så har du de som ikke er religiøse, som egentlig blir tre grupper. og da sier Leipzig også at den viktigste skillelinjen i europeisk politikk, som jeg nevnte i går også, det er høyre-venstre-aksen, det er økonomi. Bortsett fra Irland så er det den dominerende skillelinjen, og den gir seg da utslag i konservative og sosialdemokratiske partier i Norge, Høyre og Arbeiderpartiet, i Tyskland Kristeligdemokratiske partiet og Sosialdemokratiske partiet, i Storbritannia konservative og Labour og så videre. Men han sier det at selv om det er da en viktig skillelinje, så er det ikke den skillelinjen som kanskje mobiliserer sterkest, for hvis du har religiøse og språklige skillelinjer, så vil de ofte kunne mobilisere sterkere enn den økonomiske. Altså, de går mer til hjertet
enn det den økonomiske gjør. Så religiøs og språklig homogenitet eller heterogenitet, det er en veldig viktig skillelinje som kan skape store problemer. Og da sier Leipa at spørsmålet er, klarer vi å løse dette institusjonelt eller føre det til krig? Og Nord-Irland er jo et sånt eksempel på der en religiøs skillelinje har fått enorm sprengkraft. I Nord-Irland, hvor det er seks da, hva skal vi si, områder, det er seks fylker da, altså det egentlig var en liten del av Storbritannia, så er det en enorm sterk konflikt mellom katolikker og protestanter. Så er spørsmålet, hvor sterk er denne konflikten rent sånn religiøst? Ikke så veldig, sier mange. Det har mer med identitet å gjøre. Det har med at katolikken er dårligere utdannet enn protestantene. Det er også dårligere levekår, lavere lønninger og så videre. Og det var en som illustrerte det med å si, det var en sånn annonse i en avis om noen som skulle ha en nanny da. Protestant nanny wanted, preferably Christian. Bare om protestant var viktig, men om hun trodde på Gud var ikke så viktig, bare om protestant. Så det handler nok om veldig mye annet, men når språklige og religiøse variasjoner får komme i klinj, så kan de ofte føre til stor grad av konflikt. Men hvis du har et veldig homogent samfunn, Storbritannia et eksempel, Norge et annet, så får du gjerne et topartisystem, men ikke automatisk, for det kunne vi også hatt i Norge, men du kan hjelpe frem et topartisystem med å ha en valgordning som fremelsker det. Som du har i Storbritannia med dette, at det er bare en som kommer fra hver valgkrets. Dette gir da en form for stabilitet. Tanken er at hvis et samfunn er ganske homogent, og det er da homogent på de viktige tingene, og ikke nødvendigvis økonomisk, for Storbritannia har enorme økonomiske klasseskiller, så vil du da gjennom å frembringe et topartisystem gjennom valgsystemet, kunne skape stabilitet. Og det må vi jo kunne si, at Storbritannia er jo et stabilt land, se bort ifra da konflikten i Nord-Irland. Som igjen da kan gå tilbake til konflikten med Irland på 1920-tallet. Det vi ser i semiplurale samfunn, hvor det er Tyskland er et eksempel, der du har protestanter og katolikker, og der du da har også økonomiske forskjeller, men det du har da en maktspredning eller maktdeling gjennom det territuelle samfunnet, der vil du kunne få to hovedpartier som da også kan få underpartier. For eksempel i Tyskland har du Kristelig Demokratisk Union, som er Angela Merkels parti, og den Kristelig Sosial Union, som er da akkurat samme parti, men i den katolske delen. Så det er to partier på samme skillelinje, men det gjør jo da at partisystemet blir annerledes. Men i Tyskland så har du også et liberalt parti som har stått sterkt imellom, du har et grønt parti som har stått sterkt imellom. Og det ser vi jo også at vi har fått i Storbritannia nå, men det er første gang på 70 år. Og grunnen til at du har det i Tyskland og ikke har hatt det i Storbritannia, det er fordi at valgsystemet er annerledes i Tyskland. Det kan da føre til ustabilitet hvis du har et samfunn som er homogent, så vil du ikke, hvis ikke du greier å frembringe et topartisystem gjennom valgordningen, kunne få den samme stabiliteten, men du vil kunne få da en form for to- og et halvpartisystem. Vi skal se at Frankrike har noe av det samme. Du har to blokker som alltid må finne en eller annen samarbeidspartner i midten. Du kan, hvis du har da heterogenitet, oppleve at du kan få ustabilitet i form av flerpartisystem. Nå kan du ha flerpartisystemer hvor du kan ha et dominerende parti. Spania hadde det for eksempel. Etter at Spania ble demokrati i 1978, så fikk de etter hvert en statsminister som het Felipe González, som satt vel i 13 år for Sosialdemokraterne. Og Sosialdemokraterne dominerte da spansk politikk, som var flerpartisystem, men et dominerende parti sørget for stabilitet. Italia er et typisk eksempel på flerpartisystem, uten et dominerende parti, og stor grad av ustabilitet. Og så har vi da den siste kategorien, som er et pluralt samfunn, altså Schweiz, med flerpartisystem, men dominerende parti, eller i det tilfellet der, maktdeling. Og det vil jo da gi en form for stabilitet. Og da er tanken, nå skal vi se om dette funker da, jeg prøvde å lage det i går.
Der kommer det en pil, så den sånn kompassnål. Så jeg prøver det en gang til. En sånn kompassnål, vet du, når det står sånn, så til lyst til å stå kompass sånn. Der går kompasset. Dette er da en ustabil situasjon. Ustabilitet. Og semiplurale samfunn da, hvor da vi kan snakke om Frankrike, Tyskland, Italia, nedover her, de har da vist en stor grad av ustabilitet i historien. Og da stiller da Leipart spørsmålet, betyr det at den beste løsningen er, hvis du har et rimelig homogent samfunn, ikke minst religiøst og språklig, vil da et topartisystem være å foretrekke? Og motsatt, hvis du har et veldig pluralt samfunn, ikke minst religiøst og eller språklig, vil da flerpartisystemet en dominant være det beste. Og for å gjøre som i Schweiz, ta det helt ut av den parlamentariske kontekst og si, vi vil ikke ha parlamentarisme, vi vil ha en formannskapsmodell, så vil du kunne ha stabilitet. Og da, da kommer det en ny pil her, som da er kompassnål, og så setter den seg sånn. Diagonalen er da løsningen, sier Leipart. Og mellom disse to, det stabile britiske parlamentariske system og det stabile sveitsiske maktdelingssystem, så har du da hele tiden en viss fare for ustabilitet. Men det der dominante partiet kan du ikke forutse, det er jo noe som blir sånn hvis... Det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Altså det det dominante partiet kan du ikke forutsette, det er noe som kommer hvis folk vil ha det, som du sier. Og det er helt korrekt. Og det er jo også noe med at for eksempel i Norge, som vi har et parlamentarisk prinsipp for sammensetning av regjeringen, så har vi da levd med mindretallsregjeringer i mange, mange år, men vi hadde da en flertallsregjering i den rød-grønne, fordi du fikk til en koalisjon som gikk til valg på at de skulle satse på et flertall. Så i Norge har vi jo da åpenbart ikke ønsket å ha et dominant parti. Nå kan du si at Arbeiderpartiet fra 1963 og fremover til moderne tid var ganske dominerende. I Sverige hadde du et veldig dominerende sosialdemokrater helt fra 30-tallet og frem til moderne tid. Så der har du også hatt dominerende partier. Men det er helt riktig det du sier, at dette er jo da et resultat av velgernes preferanser. Men så er spørsmålet, kan du lage systemer, spør Leipart og Heidar og Berntsen og de. Kan du lage systemer der velgernes preferanser styres til en viss grad? For det er jo systemet som til en viss grad skaper topartiet. Eller er det jo, for det er jo litt også i et demokratisk prinsipp å ha et dominerende parti. Er det bra for demokratiet? Britene vil si nei, det er ikke bra hvis de sitter for lenge med makten. Da får du en... Så noe av problemet er jo at hvis du sitter lenge med makten, så vender du det til det, og det er ikke bra. Altså, jeg har jo gode venner i byråkratiet som er arbeiderpartifolk, som sa det var egentlig litt godt med et skifte. For etter 8 år så vender en regjering seg til å behandle forvaltningen på en måte som kanskje ikke er så bra for demokratiet. Så vi vil heller ha en ny regjering enn å sitte med den gamle. Og det er jo det som er poenget, du skal lufte ut med jevne mellomrom. Hvis vi setter inn politiske partier her da, så er det noen klassikere. Det er 3 veldig klassiske teorier. Det er Duvergers teori, det er Blondels teori, og det er Giovanni Sartoris teorier om akkurat dette. Konfliktstrukturen påvirker partisystem. Og det er det Rokkan snakker om. Konfliktstruktur påvirker partisystem. Og hvis du går tilbake da og ser på topartisystem, 2,5 parti, moderat pluralisme à la Norge, eller ekstrem pluralisme som Italia, Spania, så kan vi da også, hvis vi kobler dette til polarisering og ikke polarisering, altså du kan godt ha 2 partier, men de er liksom ikke veldig fine da. Det er ikke en sånn veldig klar, vet ikke om du husker fra fysikktimen på skolen, så har vi en sånn glassblad med jernspon, og så holdt vi en magnet under. Og så samler da jernspolen seg på 2 poler. Det er jo en polarisering i politikken.
Og Italia for eksempel hadde en sånn ekstrem sterk polarisering mellom de som da var støttspillere av den katolske kirke og kristeligdemokraterne i sin tid, og de som da var veldig imot. Mens i Norge har vi Høyre og Arbeiderpartiet som er mye mer like, og godt egentlig kanskje burde samarbeide. Så ville det vært helt umulig i et sånn polarisert samfunn som Italia var helt opp til 1990-tallet. Og så setter vi dette inn, så ser vi at Storbritannia er jo et typisk topartisystem, der den viktigste polariseringen er klasse. Og du har da conservatives og labor. Så har du mellom disse the liberals, som da nå for første gang da på mange, mange år er kommet inn i en regjering i koalisjon med konservative. Men dette er et typisk topartisystem, der du har en polarisering som er klassepolarisering. Jeg tror det er en veldig god film, den er så gammel at jeg nok ikke har sett den, men det er en film som heter Educating Rita, med Michael Caine i hovedrollen. Michael Caine er en forfyllet professor på Oxford eller Cambridge. Og Rita, hun er da en arbeiderklassekvinne, skikkelig arbeiderklassekvinne, som da får et scholarship til å komme inn på Oxford og blir da hans student. Og så begynner hun da å prøve å komme inn i hans verden da. Og så blir mannen hennes etter hvert nok så ærlig, fordi at hun ikke lenger sitter på puben sammen med gutta og drikker og snakker skit. Men hun er liksom, men så kommer hun aldri inn i Michael Caines verden heller. Og det er egentlig en veldig sånn hjerterå film. Du ser det at det er det britiske klassesamfunnet på sitt verste. Du ser en ekstremt arrogant overklasse, i dette tilfellet akademisk. Og da en arbeiderklasse som er liksom helt på den andre siden. Og så kommer det er åpenbart intelligente mennesker et sted midt imellom, men klarer ikke å komme inn i den nye klassen, og klarer ikke å komme tilbake i den gamle klassen heller. Det blir sånn, faller mellom to stoler. Educating Rita er en virkelig sånn sosiologisk interessant film. Så det er et veldig, men du kan si at det som da er politiske problemer, at du får bare en menneske som ligger i en sånn twilight zone. Du får ikke en mobilisering som fører til en reell politisk konflikt, vil mange si. For det, selv om klassekonflikten er så sterk, så er den likevel ikke så sterk som ting som har med religion og språk å gjøre. Tyskland er et 2,5-partisystem hvor du har en polarisering mellom sosialdemokrater og kristdemokrater, som igjen da har en katolsk protestantisk dimensjon. Og mellom disse så har du da hatt fridemokrater og de grønne, som da etter hvert har vært en sånn alliansepartner, det halve partiet, kan du si. Men Tyskland er på vei over i en mer moderat pluralisme, fordi etter tidligere etter krigen så var det slik at fridemokraterne, som er da noe av venstre i Norge, de gikk enten til kristdemokraterne eller til sosialdemokraterne. Mens nå har du fått de grønne inn, og du får en da en større grad av, sånn som Angela Merkel sto overfor det problemet nå, skulle gå i allians med dem, men de er egentlig mer forskjellige enn sosialdemokraterne valgte de siste da. Frankrike er også da et land hvor du har denne skillelinjen som da er høyre-venstre, men som da forsterkes også da av statkirke, altså sekulær, hvor da du har en venstreside som er mer antiklerikal, og en høyre som er mer pro-katolsk. Men Frankrike generelt sett har da også veldig mange partier. Vi har jo kommunistpartier og sosialistpartier, og du har også da mange sånn personlige fraksjoner innenfor partiene. Men det som regel blokker i Frankrike av to eller tre partier på høyre siden eller venstre siden som da har regjert. Så har du Schweiz, som da har veldig mange partier, fordi du har religion og du har språk og du har verdslige. Men Schweiz er da et samfunn som ser ut til å gå fra å være veldig polarisert til å bli mindre polarisert. Og det gjør jo også, apropos litt tilbake til det vi begynte med helt i de årene, så altså, velferdsstaten gjør jo at vi blir mindre polarisert politisk. Det er vanskeligere å mobilisere folk i dag for systemskift enn det var før, for vi alle har det mye bedre, og der er ikke noe revolusjonært potensiale i Norge som det var kanskje for 100 år siden. Og i Schweiz ser du også da at denne polariseringen mellom språk og religion og så videre, den avtar. Og de politiske partiene får jo da problemer med å mobilisere støtte. Men her har de også noe med at du har jo en regjeringsform som ikke skaper konflikt. Og det er jo det mange mener, at hvis du har sånne store koalisjoner, eller i dette tilfellet formannskapsmodell, hvor alle sitter,
så er det jo veldig vanskelig å ansvarliggjøre noen. Og så er spørsmålet, ja, men i et moderne samfunn hvor vi har det så godt, og alle har sin rettighet, er det nødvendig å ansvarliggjøre på samme måte som det var tidligere? Det er jo problemet, i, sånn som for Angela Merkel også, hvis du da har med deg sosialdemokraten i regjering, who's is to blame? For noen må du skylde på hvis du skal velge et nytt parti neste gang. Så det er veldig vanskelig. Sverige, nå kommer vi til nordiske land etter hvert, Sverige er også rent som å være et moderat pluralisme, med en sterk grad av polarisering mellom sosiale, eller sosserne, som de heter, og moderaterne. Det svenske samfunnet også har vært tradisjonelt sett veldig klassedelt. Mens da Danmark i mindre grad har vært dette, i politikken. Altså, jeg må innrømme, jeg bodde i Danmark et år, og jeg hadde problemer med å forstå dansk politikk ved å følge med på nyheter. Det radikale venstre, og så er det, hva er det de heter, det er tre sosialliberale partier, og ja, i det hele tatt. Hva sa du nå? Jeg bodde i København. Mm. Så dansk politikk er litt sånn vanskelig å følge med på. Norge er også et ikke-polarisert samfunn. Noen vil kanskje synes det er litt rart hvis du tenker på sentrum, periferi, nynorsk og så videre. Men sammenlignet med andre land så er det et mindre polarisert samfunn. Det er mye større grad av konsensus i politikken. Finland igjen er et, mye mer polarisert, og det har veldig mye med svensk dominans tidligere å gjøre. Og de landene som vi da har sett på her, så kan du si at Norden ligger på et sånt sted imellom, og ifølge den der kompassteorien så skulle jo da det føre til ustabilitet, men hvorfor har vi da likevel stabilitet? Det har hatt noe å si. Og så har også selvfølgelig nærheten til Sovjetunionen hatt mye å si. Så Finland har vært et mye mer av de landene polarisert samfunn enn det de andre har vært, da, særlig i Norge og Danmark. Men dette har da også endret seg over tid. Så alle de landene der, som vi skal se er jo konsensusland, men de ligger i den der ustabile midten. Og da er spørsmålet, hvorfor har vi stor grad av konsensus i moderne tid, også i Finland. Men ja, ok, men da tror jeg vi tar en pause. Hva sa du nå? Jeg bodde midt i City. Er du kjent i København? Jeg bodde her et år. Oh, ja, hvor da? Ja, nettopp. Jeg bodde midt i rett ved universitetet i studiestredet. Pissarennen, som det heter. Ja, Fredriksberg er flott da. Hva gjorde du der da, var du? Jeg hadde familie som jobbet der da. Det er nettopp. Min kone, hun er fra Kristiansand, men hun har bodd 20 år i København da. Så vi er mye der nede. Og, Det er veldig flott. Så. Men hun fant selv etter 20 år at danskene er veldig forskjellige fra nordmenn. Ja, mange sier at svenskene er veldig. Ja, det kan være det. Jeg bodde da, jeg husker de hadde sånn en klisterlapp på bilene som det stod «Hold Danmark rent, høll en svenske til fergen». Det er jo spennende du har i Malmø og København nå. Ja, veldig. Jeg har vært veldig engasjert i akkurat det der interregionale samarbeidet. Men Fredriksberg er jo beste framme noen gang i tid. Jeg var ikke en liten gutt fra Kristiansand en gang i tiden. Er du født her? Jeg er ikke født, men jeg er vokst opp. Gjorde du det, ja? Ja, så familie fra Vennesla. Ja, nettopp. Så Verås heter jeg. Ja, er du det, ja? Så jeg kan se, jeg har en viss musikkinteresse. Så jeg har hoppet på noen kunsthistorie for 30 år siden. Yes! På samme måte som her, så ble jeg gitt med de andre studentene. Se der, du! Så derfor har jeg laget en felles logo på meg og henne. Den var jo veldig morsom, da. Jeg må ta den, skal vi se. Ja, takk skal du ha. Yes. Så, det var jo veldig... Så disse sorte tangentene er alltid distribuert med. Men hvor var du bodde i Kristiansand, da? Jeg bodde der hvor det er en liten park. Ja?
Nettopp. Min far, altså jeg kommer egentlig fra Kvinnestad, og da er jeg fra Flekkefjord. Akkurat. Så du flyttet da til Kristiansand, så jeg vokste av det første år. Jeg flyttet til Oslo i 8-årsalder. Åja, ok. Og da er dialekten blitt borte. For den gangen så var det ikke bra å snakke dialekt i Oslo. Nei, så det måtte bli så her. Jeg har bodd her siden 1973. Oi, såpass, ja. Ja, så nå må jeg begynne å snakke dialektene her etter hvert. Du trives, ja. Ja, så her synes jeg var egentlig innflyttet i Oslo da, så det var ikke noe problem å liksom, flytte til et annet sted. Er det jo ikke sånn? Det var Nupenparken her nå, da var det noe sånn treforeningsanlegg, Åttedalen. Ja, stemmer det. Og akkurat min far, han var i forsvaret. Nettopp. Så der var det en sånn fjernskrivesentral, som tyskerne sikkert hadde laget i under krigen. Ja. Så har jeg jo vært i lekt rundt i sentrum der. Ja, det er vel. Det blir veldig fint, ja. Ja, så det huset jeg bodde i, det er blitt borte, sånn at det er ikke noe sted du kan sette opp noe sånn skilt av her mot Tor Verås. Nei, det er blitt veldig stor handel, ja. Ja, så dialekten, den blir borte på hjelp av at man måtte tilpasse seg. Ja. Men det kan jo deklamere Wilhelm Krag i forskjellige appelliserte stunder. Ja, ja. Ja, det høres veldig bra ut. Vår familie kom egentlig fra Vestlandet, det er Netten da, men min oldefar kom og jobbet på Otterdalen. Ja, det lurer på om han tok en annen fra Voss. Ja, altså det er jo Grinheims følelser i Bergen, men det er to stedsamme, det er Grinheim i Etne, og så er det Grinheim i Marnardalen. Ja, ja. I Indonesien. Så dette her, statsvitenskapen, hadde jo veldig lyst til å begynne med, da jeg var ferdig med artium. Men så fikk jeg så god artium for å finne på noe annet. Så det er artig å ta det opp nå. Men så har jeg oppdaget, når jeg fordypet meg i bøker og sånt, så er det mange jeg har gått fra skoletiden som jeg kjenner igjen. Stein Ringen. Så han har ikke truffet seg inn i skoletiden, han var jo i Oxford. Ja, han er det. Så han gikk på samme skole som meg, men skole til siden av, det traff meg mye, så vi selv var russ sammen. Nettopp. Og så en som heter Nanna Kildal. Ja, ja, jeg kjenner henne. Hun røp også med, hun har vært russ sammen i Oslo i 65 eller sånt. Hun var på høyskolen i Bergen. Ja, så navnet henne selvfølgelig som var veldig fæls. Ja, det har jobbet, eller hun kjenner litt fra Bergen, sitt med kommisjon sammen. Ringen har jo bare lest, for han skriver jo om i den samme tradisjonen som jeg. Ja, ja. Jeg måtte låne en bok her forleden for å se hva han drev med. Den fant jeg en fra 81 om velferd. Ja. Så da hadde jeg ikke vært inne i statsvitenskap så lenge. Men han har akkurat vært i en eller annen form for debatt i Aftenposten. Ja. Men jeg kan ikke huske det, men noen som var veldig uenige med ham. Ja, jeg var inne på internett, så han var kanskje innenfor litt av hvert. Men han var jo nærmest av pensjonsalder nå. Ja, han er veldig. Jeg tror, ja. Og hvor lenge de kan være i stolen? Ja, det er mulig at de kan holde på lenge over. Men hvor var det du gikk på skole i Oslo da? Når? 65, ja. Skole. Vi bor Eikeli i Bærum. Åja, nettopp. Ja. For vi bor på Bestum da. Ja. Så det er ut mot Bærum. Ja. Der jeg har familie i Oslo fortsatt. Ja. Ikke så mye ned på Sørlandet lenger. Nei. Jeg har noe til siden som heter Geheb i Kristiansand. Betten Geheb, men fra Vennesla så hadde jo oldefar min 22 barn, sånn at det er jo det er mye sånn familie rundt det. Fernande for eksempel er tremenning. Ja, nettopp. Så der så har jeg ikke så mye kontakt med området der nede. Så det er jo Kvinestad, hvor familien egentlig kommer fra, bortsett fra han som kom fra Vennesla, som slo seg ned i Kvinestad, som var skolelærer. Men jeg synes dette faget er jo veldig interessant. Ja, jeg synes jo det. Men du skal lese disse.